til toppserie ekstra. Vi har nå kommet til det eneste laget fra Oslo, nemlig Røa. Og vår Røa-ekspert for anledningen, Thomas Bendiksen, det må jo sies om 2010-sesongen, at Røa spilte med et, ikke akkurat B-lag, men et svært redusert lag, og likevel så holdt det til det var først i 21. serierunde at de ikke vant serien, og de vant cupen soleklart. Hvordan vil du oppsummere sesongen for dette Røa, som samtidig også tappte seg det sang på Manderud? Ja, det begynte jo veldig bra, eller kanskje uheldig da, for Røa og sånt, men de hadde, som du sier, de hadde en redusert stand. Det var så styrkeforholdet mellom da Stabæk Røa i toppen, trodde vi kanskje skulle være litt annerledes enn det viste seg å bli. Jeg tror det skyldes mye at de har en meget dyktig trener, og de har kompetitet på trenersiden. Og så tror jeg at Røa kanskje er det laget i Norge som er flinkest på å ha det gøy. Faktisk. Og det, skal du ikke, det er ikke helt uvesentlig. Når man bruker så mye tid og tjener så lite penger på det, så er den biten ekstremt viktig. Men hvis vi da trekker den videre inn i 2011, så ser vi hvordan takler Røa motgang. Altså når man ikke vant serien, hvordan gikk det da etterpå? De løftet seg voldsomt til cupfinalen og leverte en kanonkamp. Men jeg var litt usikker på det. I tillegg så må jeg si, jeg synes det er litt synd på Røa-spillerne. Altså, de andre slipper med å være på denne forferdelige banen med en gang i året. De spiller der annen kamp. Og skader kan fort bli mer alvorlige. Altså, se på HV, har det vært mange andre skader. Men altså, det er et drawback for et så bra lag å måtte spille på et sånt underlag. Men det er en vant til. Men det blir jo ikke noe bedre med årene denne banen da, det gjør det nok. Nei, men det er vel ikke det eneste. Sist jeg var på Sofiemyr, så kunne man trengt av å tente potetene før kampstart. Så det er, ja. Ikke, det er jo ikke alle baner som er like strålende. Nei, det... Vi har jo opplevd det. Vi er ikke nærmest på dagsiden, at folk med vilje ikke klipper gresset før de skal møte Stabæk og sånt. Det skal bli vanskelig å spille langs bakken og sånt. Så... Men de har jo en veldig sterk og komplett topp i år. Det har de. Og som sagt, de har en god trener. De har kompetitet på den siden. Det er viktig. De har en vinnerkultur. Og så har de altså en trio på topp som jeg håper jo at HV kommer tilbake på det nivået før de blir skadet. Og da blir det fryktelig mye mål altså. Kan du bare ta en kjapp skadesituasjon? Nå har jo HV allerede spilt flere kamper siden skaden, og hun har kommet tilbake, hun har skåret, hun har vært farlig. Jo, men var hun jeg så henne mot Røa, når de fortsatt slo Stabæk, så var hun liksom ikke helt... Det kan være fordi det var... Det er jo vinteren. Ja, hun spilte jo fortsatt med skinner av henne, husker jeg. Ja, hun gjorde det. Men det er et godt spørsmål. Ja, jeg vil jo si at vi har vært inne på mange gode poenger her. Hjemmebanen er jo et trist sort ting. Spesielt for Røa selv. Som må være der hele uka. Jeg synes det er skamfullt, rett og slett, for så å gå til fotballag og måtte spille på det underlaget. Og det er klart, skadesituasjonen er ikke den banen med på å gjøre bedre i alle fall. Det er det ingen vil om. Hvis vi ser på Røa som lag, så har de mye spennende i år, altså. De har selv alltid sagt at de aldri er favoritter til gullet. Det har ikke alltid jeg vært så veldig enig i, men det er jo sant. Men i år har de faktisk begynt å gå ut selv og sagt at de bør være gullkandidater for første gang. Så det blir litt spennende. Og de har vunnet treningskamp på vinteren. Ja. Og for første gang har jo Røa da skapt forventninger til seg selv, utover det med å ta gull. Og det bør Røa være i stand til, sammen med et annet lag som vi har vært inne på tidligere, Stabæk. Men det som utgjør den største forskjellen, på Røa og Stabæk. Nå har Stabæk veldig gode anfallsspillere de gjør. Men den komplette trioen Røa har på topp, den bør og skal være garantist for nesten 40 mål i toppserien. Med HV på venstre kant, Mykjåland og Torsnes i trespann der fremme, så klinger det mange, mange, mange mål i toppserien, og det skal bli vanskelig å stoppe det. Ja, det er ikke vits å låne bort ballen så mye. Skal du slå Røa, så skal du styre midten og styre spillet, altså. Men det er altså litt interessant her, fordi det som skjedde med Røa i 2010, det var jo nettopp det at plutselig så fikk spillere som ikke helt hadde funnet seg til rette, de fikk muligheten, det gikk veldig bra. Dette er jo også noe som kan skje med Stabæk etter at personligheter som Mons og Gulbrandsen
forsvinner, og det veldig vesentlig, men Rua har vært gjennom den allerede, så det som litt interessant hvis du ser på de som ikke spiller i de første 11, de har vært ute der, de har vært ute i en vinternatt, spiller som Ada Finskud, som ikke alltid de som kommer fram, skårer i cupfinalen, skårer første mål, mange andre får muligheten, og så videre, så det jo veldig spennende. Rua har en god bredde, så om de mister en eller to sentral, så vil de allerede være gode. Det klart, vi har vært inne på å stille spørsmål om forsvaret til Stabæk. Det samme kan du si litt om Røa også. Litt spørsmål med forsvaret til Røa. Du har en Nordby og du har en Karo i mål. Så kan du se på de andre som spiller i backrekka til de er på nivå med mange andre backer og stopper i toppsiden. Så de skiller seg ikke ut der til å være de som... Men Garsjur er jo på landslaget. Ja, jo, men altså, de skiller seg ikke sånn kjempemye ut. Nei, i forhold til mange andre forstår. Det offensive som begge disse klubbene er sterkest på. Altså, det er det jeg ser da, hvis du hadde puttet en Runa Vikestad i firren til Røa, så hadde jeg nesten sagt gull med en gang. Når du tenker på hva de har fremover, de har en sterk midtbane Røa. Mange typer som kan stå frem der, så Men vi hadde respekt da, men å sammenligne ut, vi snakker jo om Røa, men vi sammenligner en del med Stabæk, at vi tror at de vil kjempe knive litt i toppen. Ja, skal du sammenligne? Ja, og Stabæk slapp et mål til sammen i fjor. Det gjorde ikke Røa, nei. Nei, det er ikke riktig. Gærent det, altså, 8 bakgrunns, men begge lagene er sterke i stoppomskift. Men nå er det jo sånn at når du skal forsvare deg, så er det ikke bare 4 forsvar som skal forsvare deg. Du skal ha en midtbane som du skal faktisk angrepsspillere som forsvarer laget ditt. Så alt er komplementert. Kristi Mår er jo helt nede på bekken og plukker laget. Jo, det skal sies med det som det vi kan bare ta kjapt det med Røa, som man kan påpeke, det er jo det at da de begynte sesongen, de første kampene hadde hatt det 7 eller så videre, så var det veldig usikkert. De hadde Lise Thorsnes på midtbane, de hadde Martine Mjonsen, som ikke hadde spilt så veldig mye. Ingrid Sønnevold, det ble veldig mye eksperimentering. Det som er forskjell er at nå begynner Røa med en relativt sikker firer, og hvis du ser på fireren, du har altså landslagsspiller Garsjord på høyrebekken, du har Siri Nordby som har veldig mye erfaring, som god bærer virkelig strålende. Du har Gunnhilde Herregården, som man kan spørre til å stille om, men hun har hatt veldig mange gode kamper i høst, og spilte hele cupfinalen. Og så har du, det jeg har sett på merke til, du har Janne Stange Eldi, faktisk har det eksperimentert med Guro Knudsen igjen, altså en venstreback, så det rukte jo egentlig ikke helt direkte inn av det. Nei, og det er helt enig, altså det er gode navn, det er gode fotballspillere, men alligevel så mange av de navnene var tross alt i det forsvaret som slapp inn nærmere 30 mål i fjor. Så det var nesten 24, ja, det ble nesten 4 ganger, ja. Ja, 25-30 mål slapp inn i fjor, ja. Men mange av de samme spillene var vel Janne som kom inn da vel på høstsesongen fra Stabæk. Så det må rettes opp i, tror jeg. Men nå er det som sagt ikke bare forsvaret som gjør at du slipper inn mål. Nei, det er et poeng. En annen ting er det at Røa-fans som ser på dette ikke blir like begeistret for det jeg sier, men de slipper jo å spille Champions League da. Det blir litt færre kamper. Ja, men det er en ting hvor Røa virkelig har imponert. Den måten de har klart å takle fullt serieoppsett. Cupen, de blir jo aldri slått ut av denne cupen. Og så spiller de ute i Europa i tillegg. Og jeg må si at jeg blir Røa honnør for den måten de har taklet det kampprogrammet på år etter år etter år. Så kanskje det er fint at de får litt pause. Og så får vi håpe at laget som nå går inn gjør en såpass god figur at man får inn 2 lag i fremtiden, og ikke bare ett. Så altså oppsummert, godt lag, god trener, utvil ved årets trener i 2008 var det vel, delt med Janne Jonsson. Skal vi tippe den? Ja, jeg skulle jo gjerne ha tippet dem egentlig litt ned, men jeg synes de fremstår så sterke at jeg vil knive om førsteplassen helt til siste stund. Men jeg tipper en annen plass. Du tipper en annen plass, tror du? Ja, jeg har tippet på førsteplass. Førsteplass bare går? Ja. Den er interessant. Ja, jeg må jo alltid komme med noen tilleggsopplysninger for hvorfor jeg tipper som jeg gjør, men veldig i tvil, som jeg var inne på når jeg satt Stabæk på andreplass, for de kunne jo satt på første, men jeg har valgt å sette Røa på førsteplass, og at de tar seriøl i år. Og det er nesten alene på grunn av den trien de har på topp. Og det er det som er vektskålet i forhold til Stabæk, ellers så er det vanskelig å finne noe forskjell på dem. Fotball er tilfeldigheter, det kan bli omvendt også, men det blir en av de som tar gullet. Det jeg må også legge til, det er jo kampprogrammet. Røa blir mye lettere nå enn de gjorde i fjor, og de har mye mer stabil førsteelver enn de har i fjor. Mye mer erfaring.
Så da skulle man tro at jeg skulle tippe dem på første, men jeg tipper dem på andre plass.